I denne sesjonen så skal vi ta for oss litt av det som har vært tema på scenen, men også litt om det lederskapet som skal til for å løse veldig mange av de utfordringene som vi har på agendaen her i dag. Og til å dele noen betraktninger rundt det, så har jeg vært så heldig å få med meg leder for CICERO Senter for klimaforskning, Kristin Halvorsen, og oljefondsjef Nicolai Tangen. Gi deg en god applaus! Kristin, det er jo veldig mye som gjør grunn til at vi er urolige inn i 2024. Men jeg har lest at du har et oppmuntringsforedrag om klimasaken. Kan du fortelle hva som er essensen i det? For jeg tror vi trenger å høre det akkurat nå. Nei, altså jeg jobber jo med klimaforskere som har jobbet i, mange av dem har jobbet mer enn 30 år med klimaspørsmål, og de synes jo det går tregt. Og det er vanskelig å liksom se at nå kommer det store skiftet. Og det foredraget som er da mitt oppmuntringsforedrag, det handler egentlig om alt annet som har forandret seg til det bedre, og hvor mange ting som vi tar som en selvfølge i dag, som var veldig kontroversielt for ikke så lenge siden, og at veldig mange ting har forandret seg til det bedre. Og jeg som har vært en, hva skal jeg si, en politisk aktivist siden jeg var 15 år i Porsgrunn. En liten rebell, det begynner nå snart å bli 50 år siden. Jeg ser jo at mange av de sakene som var, altså bare å slåss for barnehager på 70-tallet var kontroversielt. Folk ble skjelt ut etter noter når de tok til ord for det, og nå er det liksom noe av det mest verdifulle som småbarnsforeldre kan ha, og de tar det som en selvfølge også. Det var heller ikke veldig populært da jeg tok opp partnerskapsloven på Stortinget for første gang. Det var jo som kjent forbudt å være homofil i Norge frem til 1972. Det var ikke forbudt å være lesbisk, for kvinnelig seksualitet var ikke oppfunnet på den tiden. Det kom litt senere da. Ja. Og så er det veldig mange andre ting også som vi ikke tenker på nå. Tenk på, det var altså kontroversielt å installere sikkerhetsbelter i bil. Og etter masse forskning og greier, det var et pysestrikk og inngripen i privatlivets fred, enda det var bare ditt eget liv du redda, liksom. Og det tok 18 år fra det ble påbudt med sikkerhetsbelter i forsetet på nye produserte biler, til det ble påbudt å sikre barn i bil. Det er også sånn at på 60- og 70-tallet så hadde de planer om firefelts motorvei gjennom Frognerparken, altså, ja, sinnssyke ting. Det var greit, det ble noe. Sinnssyke ting. Og så skal jeg, men altså det er et eller annet med at nå har vi gått liksom fra at det var vitenskapelig usikkerhet om menneskeskapte utslipp førte til global oppvarming. Den usikkerheten er borte. Det er selvfølgelig noen i en krok som tviholder på det motsatte, men det er på en måte ikke noe bevisbyrden. Nå er det vi jo over der at vi skal finne ut av hvordan skal vi gjøre dette, og hvordan kan vi få det til best mulig. Og at vi vet hva vi skal gjøre, men det går for sent. Og Gandhi, han hadde en sånn lære, og det var at hvis du tok opp en sak, så først så ble du tia ihjel. Og så ble du latterliggjort, og så slåss de mot deg, og så vinner du. Og det tar noen ti år å komme liksom fra den ene enden til den andre. Og jeg føler at vi er liksom der. Vi er på en måte i siste fase, eller brytning i siste fase. Noen slåss selvfølgelig imot, særlig virkemidler som er kontroversielle. Men vi er jo i ferd med å vinne problembeskrivelsen, og vi vet hva vi skal gjøre. Det er jo mange andre ting som er farlige i verden i dag, som vi vet ikke helt hvordan vi skal løse Gaza-krigen eller Russlands okkupasjon. Men når det gjelder klima, så vet vi hva vi skal gjøre. Nicolai, det er bare å gjøre det, egentlig. Så enkelt og så vanskelig. Så enkelt, ja. Nicolai, er du optimist, eller er du bekymret? Nei, jeg er jo bekymret, men det har jeg jo vært siden jeg var 12 år gammel. Men jeg er virkelig bekymret for dette, for det er mulig vi vet hva vi skal gjøre. Og vi ser jo at det er teknologiske gjennombrudd en del steder på løsninger som har med klima å gjøre. Men det er jo to ting som gjør meg bekymret. For det første så er det jo en fragmentering i verden som gjør at det er mindre samarbeid. Så det er vanskelig å se at supermaktene jobber sammen om dette her. Og så er klima blitt politisk, og det begynte på en måte i Amerika og i Texas med oljelobbyen, og så har det spredt seg, og nå sprer det seg til Europa. Og det gjør det enda viktigere for oljefondet å være sterke og klare i det vi mener, og vi er jo snart den eneste sterke og klare aksjonæren igjen i verden som har ordentlig syn på klima. Og det er jo fordelen med at oljefondet er politisk forankret, altså det er bred enighet på Stortinget om hva vi skal mene om denne saken her. Så der jobber vi målbevisst.
Kanskje du forteller litt om hvordan dere jobber på generalforsamlinger rundt omkring i verden. Dere er jo i snitt 1,5% av alle selskaper i verden, men dere er jo som regel en av de 10 største eierne i veldig mange av de store selskapene. Fortell litt om hvordan dere jobber med å sette klima på dagsordenen, utfordre ledelsen i disse selskapene til å ta mer bærekraftige valg. Vi jobber på forskjellige måter mot selskapene. Det første at vi har klare forventninger som vi har skrevet ned i forventningsdokumenter, slik at vi på en måte konsistente og langsiktige i måten vi jobber på. Så har jo vi tro på samtale, apropos snakke med folk, som vi holdt på med tidligere i dag. Samtalen er veldig viktig, og vi har selskapsmøter. Vi har over 3000 selskapsmøter i året, hvor vi diskuterer blant annet klima. Og så har vi disse generalforsamlingene, som jo et børsnotert selskap, har en generalforsamling i året, cirka sånn som dette her. Masse aksjonærer som sitter i salen, og så sitter ledelsen her da. Og vi stemmer på noe sånt som 10.000 generalforsamlinger, 120.000 forslag. Og der er vi også sterke og klare på hva vi stemmer på de forskjellige tingene. Og det vi begynte med i fjor, eller i forfjor, var at vi annonserte hvordan vi skulle stemme. 5 dager på forhånd, slik at hele verden kan se hvordan det norske oljefondet stemmer. Og det vi ser er at det har ganske stor påvirkning på hvordan de andre stemmer, og det er kanskje den viktigste innflytelsen vi har som investeringsfond. Og der tror jeg dere er blant verdens beste. Ja, der er vi veldig gode. Ja. Beskjedent. Altså sånn i all beskjedenhet altså. Men jeg gleder meg veldig til å ha dere med i Preik. Jeg opplever at dere er to relativt indre styrte ledere som selvfølgelig lytter og er åpen, men også evner å ta en posisjon, evner å utnytte det handlingsrommet har, evner å brøyte litt vei. Du tok SV-regjering i sin tid. Hva betyr å være litt indre styrt, tørre å ta en posisjon og tørre å la det være et fotavtrykk igjen etter seg når ledergjerningen skal summeres opp? Ja, det var kanskje noe av det jeg savnet litt innledningsvis her. Du må jo ha en vilje, du må jo ha et mål. Et tydelig mål, men det jeg i hvert fall lærte etter mange bruduljer var at hvis du var tydelig på målene, men ganske romslig på virkemidlene, så ga det mål og mening. Fordi da går du ikke og spør liksom, alle ansatte hva skal vi gjøre nå. Du sier vi skal faktisk redusere utslippene, og vi skal til null i 2050. Hvordan skal vi komme dit? Alle skal til null. Men så være åpen og litt romslig i forhold til hvilke virkemidler var egentlig det jeg lærte når jeg kom i Finansdepartementet også, fordi der i opposisjon så er du ofte litt gift med virkemidlene. Mens når jeg kom dit og hadde liksom 400 topp embedsfolk i landet til å jobbe for vår politikk, og i løpet av en måned lærte jeg at du skal ikke bare si nå gjennomfører vi det virkemidlet, du skal si jeg skal ha mer rettferdig skattesystem. Hvordan får jeg det til? Så kom det opp en helt annen forslag. Og det gjelder egentlig i forhold til folk også. Så det klima, liksom omstillingen mangler først og fremst, synes jeg, det er jo et politisk lederskap som går foran, men som går passe langt foran, sånn at du også får med deg folk. For jeg tror at det mye kan skje på teknologi og så videre, men det vi har sett når vi ser liksom de tilbakeslagene som kommer, det er jo mangel på aksept i befolkningen for de tiltakene som må gjennomføres. Det er for eksempel en viktig grunn til at vindmøller på land i Norge ble så, hva skal man si, forsinket eller kontroversielt, at det ble gjennomført på en sånn måte at den mistet liksom, den oppslutningen. Så vi må ikke jukse med det. Man må på en måte både ha et sånn tydelig mål, men samtidig være såpass romslig, utvikle politikk, få med seg folk, til å gå den retningen. Men jeg tror vel de to store styringspartiene i Norge, hvis jeg får lov å si det da, de har litt å gå på når det gjelder å være målrettet og sette seg et mål, fordi det er vanskelig for folk flest liksom å overgå politisk ledelse i å sette seg mål. De kan komme med. Men du har sagt at Høyre og Arbeiderpartiet holder hverandre sjakkmatt i klimapolitikken. Kanskje du utdyper hva du legger det? Ja, altså vi skal til null utslipp, eller så godt som null utslipp i 2050. Og i dag så slipper vi ut 50 millioner tonn CO2 i Norge. Det er litt mindre enn vi gjorde i 1990. Og alle land rundt oss har klart veldig mye mer. Så vi er sinker, og vi har løst problemene så langt ved å redusere utslipp i andre land. Men nå skal alle til null. Og hvis vi skal klare å redusere utslippene med 90-95%, som står i Norges klimalover, og som er en oppfølging av Parisavtalen, og som alle skal
så har vi liksom, da har vi, da gjør vi litt sånn, så mye hadde du, så mye ga du bort, tut, tut. Og så det bare bitte litt grann igjen, da har vi 2,5 til 5 millioner tonn CO2 igjen vi kan slippe ut I 2050. Og av det kommer landbruket til å trenge en mye større del enn det de har I dag, fordi det vanskelig å produsere mat uten utslipp. Og hvis vi elektrifiserer alt av sokkelen, så trenger de resten av utslippene, for der kommer vi heller ikke helt til null. Og det betyr at alle andre skal til null. Og det vil I 2050 ikke være noen kvoter å kjøpe heller. Sånn at den liksom, forståelsen om at det dit vi skal, og vi har en generasjon å gjøre det på, den jo, hva skal jeg si, det utrolig viktig at den sildrer inn overalt. Og da har vi en annen utfordring, og det at vi har knappere ressurser til å få det til enn det vi har trodd. Og det veldig sånn, hvis du legger, alle, her sitter masse næringer, de har laget veikart mot utslippssamfunnet, ikke sant? Og så ser vi, ok, men de, når du legger de opp på hverandre, så går de ikke ihop, for vi bruker den samme fornybare kraften. Først så bruker olje- og gassektoren den til å elektrifisere. Og så bruker norsk industri den til å lage grønn industri. Og så bruker vi den til å elektrifisere transport, og så videre og så videre. Det går ikke ihop. Så vi må ha en plan hvor vi klarer å bruke knappe ressurser, målrettet dit vi skal, og vi har en kjempe mulighet til å få det til. Oljefondet spiller en stor rolle når det gjelder å sette krav om bærekraft. Og så det jo mange som ønsker at vi skal eksportere vårt verdisett også på andre områder. Det ikke like enkelt å forsvare eller se for seg at kan forsvares I en større kontekst. Hva tenker du om det? Nei, jeg tenker det et veldig godt poeng, fordi vi stemmer jo I forhold til vår på en måte, moralske ståsted, og vi forsøker, og det jo en viss eksport av norsk moral ut I verden. Altså, det opplagt at man skal ha 40% kvinneandel I japanske styrer, en kultur som helt annerledes enn vår? Det mener da vi, ikke sant? Og vi presser litt på det. Og vi mener egentlig ganske mye om ganske mange ting. Så noen av de tingene ikke helt opplagte, men klima helt opplagt. Jeg tenker det det absolutt mest opplagte, og vi må mene noe om det, fordi at hvis vi har et selskap som forurenser der, så plukker vi det opp I 9000 selskap her. Og på lang sikt, hvis vi ikke kan bo på denne kloden, så verdien av oljefondet null. Dette helt opplagt at vi må mene noe om. Og så akkurat nå så foregår en debatt rundt om dere også skal få investere I unoterte aksjer. Dere enormt store I noterte aksjer. Kanskje du deler litt av dine perspektiv på hvorfor du tror det viktig, også I et klimaperspektiv. Ja, skulle jo nesten tro jeg hadde spurt om jeg kunne få det spørsmålet, men... Det gjorde du. Jeg skal være ganske forsiktig her, for dette jo da en sak som til politisk behandling nå. Men det interessant hvordan mye av det grønne skiftet nå finner sted I det private markedet. Altså at selskaper tar børsnoterte selskaper av børs og forandrer måten de produserer energi på, putter de tilbake på børs når den omstillingen gjort. For det en omstilling som du nesten ikke kan få til som et børsnotert selskap. Så det en viktig del også av den debatten der da. Men generelt så har ikke jeg noe syn på akkurat den saken, nei. Nei. Men jeg har lyst til å avslutte siste spørsmål til deg, Nikolai. Det at jeg har lest at vi har jo tema rebell her I dag, og jeg har en følelse av at dere også har en, sånn som, har en liten vestlending rett under overflaten. Og du jo utsatt for veldig stramme kategorier I oljefondet, samtidig som du har et ønske om å sette et fotavtrykk. Jeg har hørt at det sagt at du skal si så mye som mulig om så lite som mulig. Ja, altså, jeg sier ikke så mye, altså det ikke så mange ting jeg kan si noe om. Men jeg må si, når jeg ser folk som står utenfor sånn som I dag, og bruker ytringsfriheten sin, jeg synes det helt fantastisk. Nesten uansett hva folk mener om, det bare helt nydelig at de tar til ordet, at de står og roper og har en følelse og føler dette her. Jeg tenker vi mangler litt I samfunnet. Jeg blir lykkelig av det, nesten uansett hva de sier. Vi må bare ha mer meninger ut her. Litt temperatur og litt debatt, det må vi tåle. Ja, absolutt. Kristin, siste spørsmål til deg. Jeg opplever at det veldig mye usikkerhet rundt hva Trump kommer til å gjøre hvis han får sin andre periode. Og det slo meg på veien her at hva ville Kristin Halvorsen gjort som finansminister 2.0 hvis du kom I posisjon I dag? Ville det blitt en farligere finansminister?
Nei, en veldig viktig utfordring der Finansdepartementet helt avgjørende for om vi skal lykkes, om vi klarer å se disse klima- og naturutsiktene i sammenheng. Og de sitter på veldig mye av de virkemidlene for å vurdere hva lønnsomme investeringer, hva ikke lønnsomme. Og hvis du får natur- og klimahensyn skikkelig systematisk inn der, så kan vi få dratt det veldig frem. Så det tror jeg veldig godt løs på. Tusen takk for at dere ville være med i Preik. Takk for oss.